jo stamp da, men det går jo igjen i fotball. Altså, det er skrilling nedover leggene, så det er ikke tillatt. Det er ikke tillatt, eller? Nei, og så settes det jo krav til fotøyet. Altså, råspisse sko med backerka, eller beksømstøvler, som dere sier på Sørlandet eller Østlandet. Ja. Det er ikke tillatt, heller ikke vernesko. Og sko type fridrett, altså, med en liten annen. For vinneren og vinner plenty med snacks. 6000 kroner og en diger pokal. Og titel verdensmester selv om cupen var nasjonal. Reglementet var enkelt og ganske liberalt. Med bruk av sunn fornuft ville du vanskelig trå galt. Men skrellingene leggene og råspisse sko, det var ikke tillatt og er det heller ikke nå. Råspissesko var ikke lov. Råspissesko var ikke lov. En overtredelse ville ha vært grov. Råspissesko var ikke lov. Råspissesko var ikke lov. En overtredelse ville ha vært grov. Det hele ble dokumentert av NRK. På Norge rundt klokka hele landet så. Bernt Oddvar fra Mo var en god representant. Men eminent passebehandling var ikke nok til 18 vann. Og konkurrenten Jarle Olsen var også tydelig engasjert. Av hans ivrige iver var det lett å bli sjarmert. Han hadde masse å fortelle, og fortelle på en masse om hva som er tillatt og ikke er lov i passe. Og så videre, og så videre. Råspissesko var ikke lov. Råspissesko var ikke lov. En overtredelse ville ha vært grov. Råspissesko var ikke lov. Råspissesko var ikke lov. En overtredelse ville ha vært grov. Ja, det er rom for sunn fornuft og egne tolkninger, altså.